Vi har med den legendariske Glenn Kjevig. Takk. Han skal fortelle om hans opp- og nedturer som fotballspiller i Tveit. Ja. Oppturen var når jeg kjørte opp, opp Rynsbakken da, og nedturen var når jeg kjørte ned igjen. Det var, det var ikke sånn... Nei, opptur i Tveit som spiller. Det var vel de tre gangene jeg var med i Elveren. De to første gangene så fikk jeg beskjed 20 minutter for kampen at jeg skulle starte. Jeg varmet opp og jeg var drittnervøs. Og ett minutt før kampen skulle begynne så kom det en bil i full fart inn på Dønnestadmoen. Ole Gerhard Gabrielsen hoppet ut og var alltid litt for sent i kampen. Og jeg fikk beskjed om jeg kunne bare sette meg på benken igjen. Han skulle jo spille fra begynnelsen. Det skjedde to uker på rad. Det var høyt oppe og langt nede i løpet av få dager. Tredje ganger, det var... Jeg hadde spilt i en klubb i byen som heter Kvadraturen. Det var på det laveste nivået du kunne komme. Jeg går tilbake til Tveit og trent bra og var inne i Elveren. Jeg fortjente å være i Elveren. Og dommeren stod klar for å blåse av kampen på, var her på Solsletta. Så kommer kassereren Asbjørn Pedersen løpende og vifter med armene. Og skrek til treneren som var Per Magnussen. Hei, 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 må forandre på dommerkortet. Glenn er ikke spilleklar. Så jeg hadde glemt å sende inn papirene på meg. Så det var de tre ganger jeg var på lag oppe i Tveit. Ellers så... Nedturen var når vi vant 17-0 som Lilleputt-spiller over Vigør 3. De var skikkelig dårlige. Jeg var eneste innbøtteren. Jeg trente hver gang. Og jeg var klar. Jeg skulle inn på den kampen. Jeg var ikke eneste innbøtteren. Rolf Sandnes var innbøtter. Han var for ung til å spille. Så han kom inn. Jeg kom ikke inn i den kampen. Ok. Ja, han kom...